Skulle vært i fire år i romhjul og kjent ei jente som var nesten fem. Og begge skulle kledd seg ut med maske. Kan vi jo ropt henne bestemor hen? Og klokka skulle være midt på dagen, og vegen skulle være lett å gå. Skulle være inn, og alle biler skulle bare stå. Og hvis vi møtte unger etter vega som gjorde narr og ville vara med, da skulle en hatt en bror i femte klasse som rødde vekk så folk fikk gå i fred. Bestmorhuset skulle mest som sove, og bak gardina der fikk ingen sjå. Og vi fikk stiltre oss på tå i gangen, og fest og maska før vi banka på. Og djupt i stolen skrua best for svåre, så vart det julbok åt en stakkar lær. Og en skulle vært i fire år i romhjul, da julelysa brente dagen lang. Der var et hus med fire vegger, og saligheten var bestemor far.